nærme seg her sånn. De kommer nok til å manøvrere seg litt inn på landing her. Og tandempiloten, han lar nå passasjeren også få lov å prøve å styre fallskjermen selv. Det er ikke verst på det første fallskjermhoppet. Fallskjermsport er jo en av de stille luftsportene, akkurat sånn som seilfly er det. Det finnes fallskjermklubber spredt utover hele landet, og for eksempel fallskjermklubben her på Ski, fallskjermklubben Ikaros, de avholder da jevnlig kurs for folk som ønsker å lære å hoppe fallskjerm. Og hvis man ikke er sikker på om man liker å hoppe fallskjerm, kan man jo prøve seg med tandemsprang først, før man velger seg på kurset. Her kommer tandemen inn for landing. De også kommer opp mot vinden, akkurat som flymaskiner gjør. På den måten får de lavest mulig bakkefart i det de lander. Og vi ser hvordan begge to er nå med på å styre skjermen inn for landing og bremse ned hastigheten. Dynestøl filmer det hele. Og der er... Ja, det er